Jeg har lagt ut et mer utdypende notat og forklaring på logaritmeregning på It's Learning, men vi tenkte jeg kunne bare ta det veldig raskt her. Det helt grunnleggende og om logaritmeregning. Hvis vi skriver at x er lik logaritmen til y, altså log y, hva mener vi med det? Da mener vi at y er lik 10 opphøyd i x. Så hvis for eksempel y var lik 10, som jo er 10 opphøyd i første, så må det bety at logaritmen til 10 er lik 1. Eller hvis x var lik 2, da er jo y lik 10 i andre, det vil si y lik 100. Det må da bety at logaritmen til 100 er lik 2. Hvis vi for eksempel ser på følgende uttrykk, eller med den definisjonen her, så må jo det bety at y er det samme som 10 opphøyd i logaritmen til y. Og det må også bety at, som jeg har vært inne på allerede, at logaritmen til 10 rett og slett er lik 1. Da har vi følgende regneregler for logaritmen til, for det første, et tall opphøyd i en eksponent, logaritmen til et produkt og logaritmen til et forhold, sånn som det er. Da vil logaritmen til a opphøyd i b være det samme som b ganger logaritmen til a. Logaritmen til et produkt mellom a og b er det samme som logaritmen til a pluss logaritmen til b. Og tar vi logaritmen til a delt på b, så er det det samme som å ta logaritmen til a og trekke fra logaritmen til b. La oss ta et par små eksempler som har å gjøre med lydintensitetsnivå. Vi kan for eksempel ha oppgitt lydintensitetsnivået i antall decibel, for eksempel som her, beta lik 55 decibel. Og så kan vi spørre hva slags intensitet målt i enheten watt per kvadratmeter representerer et sånn lydintensitetsnivå. Ja, da kan vi i det tilfellet bare gå tilbake til utgangspunktet, der vi hadde at intensiteten, den satte vi lik en standard referanseintensitet, gange med 10 opphøyd i antall decibel delt på 10. Da kan vi bare sette inn 55 decibel. Vi skal altså ta 10 opphøyd i 55 tideler, eller 10 opphøyd i 5,5, og gange med referanseverdien som vi har valgt lik 10 minus 12. Og ganger vi sammen det her, så får vi, ja, vi får først 10 opphøyd i minus 12 pluss 5,5. Det skulle være noe sånt som 10 opphøyd i minus, hva blir det for noe, minus 6,5, som er det samme som 3,2 ganger 10 i minus 7. Og det blir altså en intensitet i enheten watt per kvadratmeter. Et eksempel til. Hvis vi antar at vi med et par øreplugger kan redusere lydintensitetsnivået inne på trommehinna med 20 decibel, hvor mye er da intensiteten redusert? Da må vi prøve å sette opp uttrykk for intensiteten før og etter at vi satte inn øreplugger. Og så må vi prøve å finne da forholdet mellom intensiteten med og uten øreplugger. Okay? Så hvis vi sier at I1 representerer intensiteten inne på trommehinna uten øreplugger, da kan vi skrive den som referanseintensiteten ganger 10 opphøyd i antall decibel som vi har uten øreplugger delt på 10. Med øreplugger så har vi sagt at vi får redusert lydintensitetsnivået med 20 decibel. Da må vi kunne skrive I2 som referanseintensiteten ganger 10 opphøyd i
Det antall desibel vi hadde uten øreplugger, minus 20, og det hele delt på 10. Det betyr at forholdet mellom intensiteten med og uten øreplugger, det blir da forholdet mellom det som står her og det som står der. Da ser vi at vi har for det første I0 i teller og nevner, den kan vi forkorte. Og så har vi for det andre 10 opphøyd i beta 1 tideler, både over og under brøkstreken, så den kan vi også forkorte. Da står vi igjen med bare 10 opphøyd i minus 20 tideler, eller 10 opphøyd i minus 2, som lik 0,01. Så konklusjonen blir altså at intensiteten da redusert til 1/100 av det den var uten øreplugger, eller redusert med en faktor 100.